Takk, president. EU har vedtatt en forordning om utenlandske direkteinvesteringer som trådte i kraft i 2020. Forordningen er ikke EØS-relevant og derfor ikke en del av EØS-regelverket. Både den forrige regjeringen og den nåværende regjeringen har vært tydelige på at det vil være relevant for Norge å søke samarbeid med EU på dette området. Det står også i proposisjonen at oppkjøp og investeringer i en EØS-EFTA-stat vil kunne få konsekvenser for sikkerheten og den offentlige orden i en EU-medlemsstat, og motsatt. Kan statsråden gjøre rede eller si litt mer på hvordan regjeringen samarbeider med EU akkurat på dette området? Statsråd Mehl. President, vi har jo en sikkerhetslov som gjelder for Norge, og vi har et nasjonalt screening-nettverk, og samtidig så samarbeider alle våre tjenester også med sikkerhetstjenester i andre land. Når det gjelder konkret oppfølging knyttet til det direktivet som tas opp her, så må jeg få komme tilbake til det. Sensor. Takk, president. Betyr det svaret at vi ikke har akkurat nå en rådende politikk, eller at en har oppmerksomhet rundt spørsmål og der viktige samarbeidslands handlinger kan påvirke norsk sikkerhet? Er det sånn å forstå svaret? Altså, men. President, Norge er med i politisamarbeid, i sikkerhetssamarbeid på en lang rekke områder. Både mot land i EU og andre land i verden, for eksempel USA. Det er viktig. Det er viktig at vi har et tett samarbeid med våre allierte, og særlig NATO-landene knyttet til dette, fordi den type virkemidler som vi snakker om nå er jo nettopp et resultat av en utvikling hvor trusselaktører mot Norge ikke bare bruker tradisjonelle krigsvirkemidler, for eksempel, men også subtile virkemidler med langsiktig arbeid for å få innflytelse hos oss på andre måter. Men Norge er ikke medlem i EU. Det er heller ikke planen at vi skal bli det. Så vi samarbeider med EU-land, sånn som vi samarbeider med andre land.